elsker Danmark. Danmørke. Damer. Norge. Vi har vært de tre siste årene rundt i hele verden og spilt for alle mulige mennesker i hele verden. Og vi spiller konserter hver eneste kveld omtrent, så det begynner å bli en nesten vanlig sak å spille konserter. Men jeg må bare fortelle at de siste nettene så har jeg bevis på at det er litt spesielt å stå her og spille i Norge for dere. Jeg har nemlig fått en sånn katsnevemare ditt de siste nettene, hvor en og en av publikum bare gikk ut mens vi drev og tullet opp på scenen og turet der og tisset hele tiden. Og når Marit glemte å spille piano, så satt seg bak et trommesett og begynte å prøve å nå frem til piano, så ble det bare kaos. Så det sier litt om hvor mye det betyr for meg å svare og spille for i dag. Det er riktig! Det er riktig, ja! Denne låten her, den lagde vi da vi var i Nashville og skrev sammen. Da får du smake litt fra The States.